Den første installasjonen, den reflekterer rundt arbeidet som ligger bak en plommehage. Og hvordan dette ofte blir en repetisjon av bevegelser innenfor det samme mønstret. Las Vegas. Let's get ready to. Is it done, da? Der! Hoppkanten slutter, begynner Noriaki. Snøen faller som regn. Noriaki vesle Kisuki støtt. Vesle Noriaki. Kirsebærtreet blomster. Furua står og ser på. Linge bringebær med linge salsa. Så det trikoloreplomme, som en høstsymfoni av opal, mirabel og eddaplomme i en krydret tilværelse. Så det lingåsen blåbærsaft med blåbær som plukket på klopset. Og så det demisekt tomater, som langtidsekte tomater, som sekt i ovnen i 12 timer. Med vill oregano fra Guljoa. Og så i midten det deilige lingemorelle med gull og sjokolade. Og det diktet heter The Laughing Heart. Og han som har skrevet det, han heter Charles Bukowski. Og han hadde sikkert hatt godt av et opphold på linje
med litt morellsaft i stedet for bare viskeøl. Diktet, det er oversatt til norsk, og det heter rett og slett Det lattermilde hjerte på norsk, The Laughing Heart av Charles Bukowski. Det lattermilde hjerte. Ditt liv er ditt liv. Ikke la det bli skam slått inn i klam underkastelse. Vær på vakt. Det finnes veier ut. Det er lys et eller annet sted. Det er kanskje ikke mye lys, men det slår mørket. Vær på vakt. Gudene vil gi deg sjanser. Kjenn dem. Grip dem. Du kan ikke overvinne døden, men du kan overvinne døden i livet. Av og til.